Vi skal faktisk ta noe såpass sjeldent avansert som et potpourri. Og vi har tenkt at det som mest penger mest for oss egen del, det K.A. Myrland, E-Type og Creedence. Så her blir jeg ledig ut av den sorten. Jeg er litt av Mats sitt ønske over meg. Ørlig, vi kjører på. There's no way to delay the trouble coming every day.